drikker la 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 la. God drikke la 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 la. God drikke la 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 la. God drikke la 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 la. Hei, velkommen til episode 28 av God drikke. Det jeg skal vise frem i dag er Grans Tropo. Da åpner jeg flaska. Den er god. Hvis jeg skal gi terningkast, så kan jeg jo si terningkast 5. Altså, Grans Tropo. Terningkast 5. Ha det!